Arbeidsplassen min, den har jo jeg jobbet på nå i 26 år. Og hadde jeg ikke trivdes, så hadde jeg vel vært vekk for lengst. Kommer du nå? Skal han inn og ha seg middag? I dag er det kjøttkaker, Anil. På sykehjemmet her på Tromøya så bor det 31 pasienter. De trenger hjelp til det meste. De fleste kan ikke hverken vaske seg, kle seg, finne seg mat. De kan ikke gjøre noen ting selv, så min jobb er å hjelpe dem med det. For noen år siden så tok jeg en videreutdannelse innenfor eldreomsorg. Og jeg trives veldig godt med å jobbe med eldre mennesker. Synes det er en givende jobb. Skal få sånn fin hatt på deg. Det blir ordentlig sånn sommerfest, vet du. Trivselstiltak er liksom min hovedting utenom stellet, da. Jeg elsker jo det å stelle i stand hyggelige ting for de som bor her. Bare sånn som det å kunne gå ned sånn som vi gjorde i dag, bestille vaffelrør og så lage en liten hyggestund på utsida. Det setter de jo veldig pris på. Vil du ha en vaffel? Ja, takk. Det vil jeg gjerne ha. I løpet av året så har vi 4 faste fester. Det er påskefest, sommerfest, høstfest og julefest. Så har vi alltid underholdning, alltid god mat, varm mat og alltid lotteri. For lotteri er jo kjempegøy. Det er sånn trivselslotteri som vi bruker på trivsel til de som bor her. Noe av det som vi synes er veldig viktig her på Tromøya, det er det at, at vi pleiere er i miljøet til de gamle hele tiden. Vi har ikke noe fast pause, vi holder oss stort sett på stua hos de. Vi synes det er hyggelig å sitte sammen med de, de synes det er trivelig. Sitter vi og strikker og hygger oss sammen, vi som jobber. Mange av de er jo veldig engstelige, redde for at vi skal forsvinne. Og da er det godt, tror jeg det er godt at de ser oss. Var det bedre når du fikk lagt deg? Det mest positive med min jobb, det er at jeg får så mange gode tilbakemeldinger, gode smil. Jeg klemmer meg, vet du. Og alle de gode klemmene den får hele dagen. Av og til kan vi lese i aviser, i en takkeannons etter en begravelse, hvor de takker til alle vi som jobber her for en flott plass for de gamle å bo. Ja. Og du er nå 103. Ja. Ja, tenk, det er du. Jeg er eldst i min slekt. Ja. Jeg hadde en bestemor som ble 102. Ja. Vi jobber jo på sånne faste grupper, så jeg har jo mine faste pasienter som jeg går til hver dag. Og da blir en jo veldig knyttet til de, og de blir knyttet til oss, for de kjenner oss jo igjen når vi kommer på jobb. Så det at de blir jo, ikke om det blir en del av familien min, men de blir jo en del av meg. Jeg blir veldig glad i dem.